Det er tydeligvis drama i gutta-redaksjonen. Thomas Holstad har planlagt tur til Dubai, men endte på telttur. Og en kjent norsk streamer må i fengsel. Hva skjer? Det stemmer. Du har tunet inn til Hva skjer? Nyhetsmagasinet hvor jeg tar for meg det viktigste og de langt mindre viktige sakene som har skjedd i det siste. Så at du slipper å følge med så mye. Hyggelig å se at du kikker på denne videoen. Mye crazy som har skjedd som vanlig. Jeg skal ta deg gjennom alt. Før vi setter i gang, gjerne abonner på kanalen. Du må ikke, men konsekvensen av å ikke gjøre det er rett og slett at du ikke holder deg oppdatert, og det er jo trist. Så ja, abonner. Bare gjør det. Du kan også kommentere hvis det er andre saker du har lyst at jeg skal kikke på. Du kan også joine Discorden, hvor du kan komme med egne forslag og linker og sånn. Bli medlem på kanalen hvis du er ekstra kul. Og nå skal jeg slutte å be deg om å gjøre ting, for jeg vet at du har frivillig uansett å bestemme selv, og det respekterer jeg. Du vil sikkert vite hva som skjer. La oss finne ut av det. Det er vel ingen tvil om hvem som gjør det aller best på norsk YouTube nå om dagen. Gutta er de som troner øverst, lager spennende, interessant og banebrytende content på plattformen. Som får latterlige views. Men ikke alt er rosenrødt innad i gutta-redaksjonen. Tydeligvis. For nå er det altså bruddrykter blant gutta. Fansen spekulerer i om det er dårlig stemning blant kompisene etter at Henrik Oven har uteblitt fra de siste videoene. Og ja, du tenker sikkert det samme som meg. Hvordan i huleste kan noe komme imellom den Avengers-troppen her? Det må jo være den mest lykkelige og harmoniske gjengen jeg noensinne har sett, men tydeligvis så er det noe drama der. Som TV2 skriver, den siste tiden har flere blitt seg merke at Henrik Oven ikke har deltatt i videoene til gutta på YouTube. Og det er jo det som har fått fansen til å spekulere i om det har oppstått dårlig stemning blant kompisene. Helt ærlig, da jeg så det her så tenkte jeg sånn, nei, det er bare oppspinn, det er bare folk som finner på, det er ikke noe drama, det er en naturlig forklaring. Men så går Oskar Westlind ut på Snapchat og svarer, uten å gå for dypt inn i det, men greia med Oven er at det litt over tid bygde seg opp litt gnissninger. Så var det innspilling av en episode for noen uker siden, hvor det gikk litt for langt, for alle egentlig. Så da fant vi ut at det var best å heller avslutte samarbeidet da. Ok, så da er det drama, eller... Kanskje ikke drama, men brudd. Det er brudd. Men det er bare good vibes mellom alle gutta nå, liksom. Det er ikke noe sånn bad, sier han avsluttende på Snapchat. Det er alltid gøy når noen prøver å lage nyhetsartikkel om noen som har filmet noe på Snapchat. Men. Snorre har også uttalt seg. Synd at det måtte bli sånn, men et sted må grensa gå. Henrik Oven har også uttalt seg, og sier at gutta-videoene ikke stod overens med innholdet han egentlig vil lage. Jeg driver jo med karakterhumor, sketsjer og så videre, så det passet meg ikke helt. Ikke noe verre enn det. Alle gutta er like gode venner. Så hvis jeg har forstått det riktig, Henrik Oven er ikke lenger med i gutta. Det har vært et brudd. Det er ikke dårlig stemning, men det er tydeligvis en hendelse hvor noen har gått over streken. Antakeligvis Henrik. De sier ikke noe om hva spesifikt han har gjort. Men da vet vi det. Henrik er ikke med lenger. Hvor lenge tror du gutta overlever uten Henrik? Hva var det han gjorde som var så gærent? Jeg har ikke peiling. Jeg skulle likt å vite, men jeg har ikke peiling. Deltakerne i neste sesong av Farmen Kjendis har akkurat blitt annonsert. Noe som jeg synes er interessant av flere grunner. Først og fremst for å se hva slags interessante folk som er med. Og selvfølgelig å se gretne folk i kommentarfelt som sier HÄ? Hvem er det? Aldri hørt om han. Eller ho. Eller dem. Eller de. Eller deres. Eller... Uansett, her er deltakerne. Farmen Kjendis 2025, og dette er buketten. For en nydelig gjeng. Altså, vi har Dorte Skappel i spissen, Agne Tesh, en kunstner på siden, Victor Sjotberg er selvfølgelig med. Hun er dama fra Sørlandet, som lager sånn indisk mat, og har sånn, Fjoland, bare indisk versjon. Jeg vet ikke hva er Sarita? Er det det hun heter? Og Caroline Nitter. Ja, nei, men det blir spennende. Hun har sikkert en del å tilby til gården, eller? Men jeg er ganske sånn glad i... Ja, og... Ok. Ja, med andre ord, det kommer til å bli en spennende sesong, så det er bare å feste setebeltene. Dette blir spennende. 2025, folkens. Farmen Kjendis. Jeg lurer på om hun tror det er liksom en X on the Beach-variant, på en måte. X on the Beach 1924? Er det det hun meldte seg på? Lykke til. Hvis du noen gang har vært på TikTok Live, så vet du at det er et sted hvor alt kan skje. Men selv ikke i min villeste fantasi hadde jeg forutsett det kanskje største eventet i norsk TikTok Lives historie. Fordi gründer og tidligere Paradise-deltaker Thomas Holstad, som har vært litt på kant med loven tidligere, har teamet opp med legendariske norske TikTokeren Jostein Sørum, og sammen har de dratt på telttur. Ja, de dro på en telttur. De var i skogen. Men folkens, her er det litt lore. For planen var egentlig at de skulle til Dubai. De planla å dra til Dubai, endte opp i Nordmarka, et eller annet sted. Så ja, kort fortalt, Thomas Holstad satt opp en spleis for at de skulle dra til Dubai.
og lage content der. Og det er ikke første gang Thomas Holstad har satt opp en spleis. I januar i fjor så startet han en innsamlingsaksjon til seg selv. Planen hans var å samle inn en 500,000, men han fikk ikke inn mer enn 9000 kroner før den ble stoppet. Men la oss ikke stoppe av det. Hvis du har vært på TikTok, så vet du at han har en, holdt nesten på å si, partner in crime. Han og Jostein Sørum lager en del content sammen. Mange liker det. Og derfor fant Holstad ut at han skulle lage en spleis for å ta Thomas og Jostein til Dubai. Og der tok det litt fyr. Det ble samlet inn 108,440 kroner. Selv om det skal nevnes at mye av det var fra en person, som visst nok gjorde det på fylla, og som angret dagen etterpå. Og ja, sånn er så saken ut. Det skulle bli vill tur til Dubai. Turen fikk mye kritikk, blant annet Mats Hansen. Han la ut spleisen med en litt sånn satirisk kommentar på Instagram, fikk masse likes. Og det endte til slutt med refundering og at spleis tok ned hele greia. Mest kanskje fordi Holstad hadde litt sånn halvveis rykte. Så når den ble tatt ned, så lagde de en ny en telttur. Når den ble fjernet, så lagde han ny en telttur for mental helse. Den ble også fjernet fra spleis. Mental helse hadde ikke lyst til å assosieres med Thomas Holstad. Ga beskjed til spleis: vi vil ikke ha de pengene. Altså, da er du down bad. Og nå tenker kanskje du, dette er slutten, dette er enda historien. Nei, det er der du tar feil. Fordi Thomas Holstad og Jostein, de dro på den teltturen allikevel. Gud, nå må vite hvor de fikk midlene til det fra. Men de dro på telttur, og sånn her gikk det. Det er hull her. Det er hull der. Jeg filmer nå. Det er hull her. Og det er et gigantisk stort høl her. Ja, så noen har altså angivelig vært innom midt på natta og stukket hull i teltet og madrassen. Hva gjør Jostein da? Jo, vi ringer politiet. Vi gjør det. Nå, og det er ikke sånn at jeg klarer å rive stykker og klippe stykker flere steder i teltet mitt når jeg ligger og sover. Ok, men dette har skjedd mens du sover. Ja. Hvor er det du er? Hva heter det da? Strømstammen. Nei, det er Strømstammen. Du har ikke hørt noen, eller? Jeg har bare sovet sånn typ 2 timer i natt, men jeg hørte at det var akkurat som en sånn kniv eller sakslyd, og så bare hørte jeg liksom hele madrassen min, så bare pff, og så var jeg bare, lå jeg helt uten noen ting, og så ser jeg rundt meg, så er det flere steder som er revnet og stikker, og det er ikke sånn at jeg bare sparker, at jeg klarer å rive, at det bare sparker stykker flere steder i teltet, at det bare blir sånn høl, vet du. Nei. Synes du dette her krever nødhjelp 112? Nei. Nei, hvorfor i helvete ringer du operasjonssentralen da? Det er andre som trenger hjelp, som er akutt fare for liv og helse. Du satt meg over litt. Skal jeg legge på da? Hæ? Sjokkerende nok så ble det ikke sendt en patrulje fra politiet opp til der de telta. Men ja, jeg skjønner jo, Jostein. Det er jo åpenbart noen troll som har vært innom og gjort litt tøys og tull som ikke er greit. Men hele saken, og egentlig hele døgnet også, var egentlig en ganske god oppsummering på hvordan det er å være med på TikTok Live med Jostein og Holstad. Så tro det eller ei, nå har de nytt prosjekt på gang. De skal til Lofoten. Ny spleis oppe. Kjør på. Hva kan gå galt? De har vært på telttur. Det gikk jo så bra. Send dem til Lofoten. Spons. Masse penger. Kjør på. Det blir content. Hvis du har følt med på hva skjer, så har du sikkert fått med deg at Freya og Nidar er i en intens kamp. Og det hele handler rett og slett bare om de to sjokoladene her. Fordi Stratos har vært en sjokolade som har eksistert kjempelenge, og plutselig kommer Bobble og sier hei, her er en luftig sjokolade med fargen blå. Og da sier Stratos sånn, hei, du kan ikke være luftig sjokolade og samtidig fargen blå. Det er ikke lov. For jeg er sånn, har du liksom copyright på fargen blå og luftig sjokolade? Nei, vi kan være her. Så går Stratos og Nidar og den kua her til retten. Rettsak mellom disse. Ok, det var min dramatisering. Her er det som har skjedd. Tingretten har talt, og Freya må faktisk trekke boblesjokoladen og eventuelt lage ny emballasje fordi den er for lik Stratos. Og hva har det ført til? Nesten en dobling i salget av Freya boble. Men det er ikke kødd. Tingretten har rett og slett forbudt Mondelez, altså de som eier Freya eller noe sånt, å markedsføre og selge Freya boblesjokolade med dagens emballasje. Dommen sier at alle bobleplater må tilbakekalles fra butikk, samtidig som Mondelez må betale 20 millioner kroner i vederlag. Mondelez har sagt de vil anke, og de venter med å trekke produktet til dommen rettskraftig. Og er det en ting vi har lært, for eksempel fra covid-pandemien, at når vi vet at dritt er på tur til å treffe vifta, da må det hamstres. Vi økte salget vårt av Freya Boble med 82% mot foregående lørdag, sier Julie Johansen, kategori- og innkjøpsdirektør i Rema 1000 til TV2. Som andre ord, sjokoladen eksisterer fortsatt helt til tingretten har gjort anking og hele, altså, de nerdene som dealer med det har sagt at det er endelig. Men i mellomtida så er det mange som
har benyttet seg av å kjøpe boble, meg selv inkludert. Og ja, hele dette hysteriet har jo en del ringvirkninger. Så, hvis du har lyst til å bli rik, løp og kjøp så mye boble du får tak i. Men jeg anbefaler deg, du burde like sjokoladen, for hvis ikke, så er det ikke garantert at du får solgt boble til 500 kroner pakken. Og blir millionær på det. Jeg vet ikke, kanskje dette er noe for Thomas Holstad? Slipper han å sette opp spleis hele tiden? Har han litt å gå på? Jeg vet ikke, hva tenker du? Tror du boble blir mangelvare? Eller driter du i det? Kommenter! Vi skal bevege oss til en ganske sjokkerende og drøy, men samtidig sånn merkelig, nesten komisk sak. Jeg sliter litt med å forklare den, men jeg skal gjøre mitt beste. Og det hele starter med denne titelen. Influencer må i fengsel for kvinnemishandling. Som naturligvis er en ganske sjokkerende titel som har hevet mange øyenbryn. Og spørsmålet alle stiller seg er jo naturligvis, hvem er det? Influenceren har tusenvis av følgere og livnærer seg på å livestreame. Nå må han nærmere 2 år i fengsel. Og det er litt det som er interessant med denne artikken her også, fordi selv om de ikke røper hvem det er, så er det litt som en sånn påskekrim, hvor de dropper hint her og der. Her har de allerede røpt kjønnet på vedkommende. Mannen i slutten av 30-årene har flere 100 000 følgere på YouTube, Instagram, Twitch, TikTok og andre plattformer. Han livnærer seg for å legge ut innhold på sosiale medier. Han er kjent for å drikke mens han snakker med sine følgere live. Og her har vi jo allerede en ikke så fryktelig lang liste over mistenkte. Og det blir enda snevrere. Her har han også kommentert anklager om at han har vært voldelig mot kvinner. Det innrømmer jeg. Jeg har sittet i fengsel 4 ganger. 2 ganger for vold mot damer og 2 ganger for vold mot andre mannfolk. De har ingen problemer med å innrømme. Hallo, hvis folk har problemer, så er det bare å stikke til helvete, kommenterte han på sin livestream den gang. Dette er jo sjokkerende språk, men jeg må innrømme at første gang jeg leste den begynte å ringe noen bjeller til hvem dette kunne være. Men artikkelen røper aldri helt nøyaktig hvem det er. Men de sier at Oslo tingrett har dømt han til fengsel i 1 år og 11 måneder for vold mot 2 tidligere samboere. Så selv om jeg og mange andre som kjenner litt sånn folk i streamingmiljø og sånn, kanskje hadde noen mistanker, så var det ikke sånn at det nødvendigvis var offentlig informasjon. Helt til denne TikTok-en. Du vet du hva? Det fikk jeg faktisk godkjennelse til, faktisk. Så det blir faktisk i strid med... Fra senere, ja. Det blir faktisk det, ja. Så blir det gaming, og så blir... Ja, og der stoppet det. En litt sånn absurd video. Dette var for de som ikke kjenner til han, Stian Norway, som på mange måter innrømmer at yes, det er meg, jeg skal inn i buret, men det blir fortsatt stream. Og så skal jeg være litt forsiktig med å liksom drive og le av det, for det er jo ganske seriøse ting han er dømt for, og ganske åpenbart innrømme har gjort. Men som på mange måter står i stil med personligheten hans online. Men det er jo et komisk og absurd element i hele grad. Altså, jeg har jo lyst til å tune inn og se på streamsene hvis han streamer fra fengselet. Liksom, ikke nødvendigvis fordi jeg er fan, men fordi det er en greie som ikke er gjort før. Nei, streamingmiljøet er grensesprengende. Kan gjerne fortsette med streaming, men dropp vold, please. Ønsker deg noen bra streams i cella. Håper du kommer ut som en bedre person. Har du noen gang hatt fordommer mot såkalte nepo-babies? Barn av kjente og velstående personligheter, som du kanskje mener at får ting gratis, og at de ikke behøver å jobbe hardt for å få kule muligheter, eller en god jobb, eller at de ikke behøver å jobbe like hardt for å få de mulighetene som du må jobbe for. Vel, alle disse fordommene dine må jo bare være tøys. Altså, de må jo jobbe like hardt, må ikke det? Det må jo bare være en myte. Eller kanskje vi skal tenke om igjen. Fordi, dette er Kim Kardashian, dette er datteren til Kim Kardashian, og datteren til Kim Kardashian har nylig vært dyktig nok, eller heldig nok, til å få hovedrollen i oppsetningen av Lion King. Hun skal altså spille selve Simba på teaterscenen. Og da må hun vel være dyktig. Altså, dette er en musikal hvor det er masse sang og spill. Hun må være utrolig talentfull. Ja, jeg tror kanskje vi skal tenke oss om en gang til. Det er vel kanskje ikke så veldig kontroversielt å si at det kanskje finnes andre som hadde fortjent den rollen litt mer. Ja, videoen har naturligvis gått viralt, og det er mange som er sinte, mange som kommenterer, 13 000 kommentarer, de fleste er, ja, litt sånn som denne. Og det har ikke kommet noen motstridende uttalelse fra Kim heller, det virker egentlig bare litt som at ja, ok, vi er famous. Vi har innflytelse. Datteren min skal ha hovedrolle. Fiks det. Her er penger. Sånn er det gjort. Enkelt og greit. Money talks. Ok, så hvis du en gang ikke får drømmejobben, eller hovedrollen i en teatermusikal, må du skaffe deg noen nye foreldre. Skjerp deg. Kom an. Gjør noe med det. Slutt å suttre.
Helt til slutt, folkens, skal vi til en absurd og morsom sak. Som jeg må innrømme at jeg trodde var en aprilspøk. Men vi er jo greit ute i juni. Det er altså IKEA som melder at de vil betale folk for å jobbe på IKEA i Roblox. Og jeg leste gjennom saken, til og med på engelsk. Det er faktisk ikke tull. De skal ha 10 fulltidsansatte som skal jobbe i en virtuell IKEA-sjappe på Roblox. At hvis ikke det er drømmejobben, så vet ikke jeg. Altså, bare se på den annonsen her, det ser jo ut som noe tøys fra en eller annen Disney-film. Og ifølge jobbannonsen så spør IKEA de som søker om blant annet hva du ville tenkt hvis du ble gjort om til piksler, og hvis butikken gikk tom for pikselert pølse. De spør også, hvis du var et IKEA-møbel, hvilket ville du vært, og hvorfor? Altså, hallo? Og selve jobben går angivelig ut på å hjelpe folk i Roblox-butikken å velge møbler og servere digitale kjøttboller. Og dette får du altså betalt godt over 170 kroner timen, det samme som de faktiske folka som jobber på de fysiske IKEA-butikkene får betalt. Men dessverre, folkens, så er ikke dette en mulighet som har kommet til Norge enda. Det er dessverre bare folk i Storbritannia og Irland som kan søke. Men kanskje det kommer til Norge en dag. Og hvis det gjør det, ville du søkt på IKEA Roblox-jobben, og blant annet kunne servere digitale kjøttboller? Jeg vet at jeg hadde gjort det i hvert fall. Jeg hadde sendt en søknad. Og det var det vi hadde for dagens episode av Hva skjer? Tusen takk for at du så på videoen. Gjerne abonner hvis du ikke har gjort det. Like videoen hvis du likte den. Kommenter hva slags saker jeg burde ta for meg neste gang. Join Discorden hvis du har lyst til å være med. Bli også medlem hvis du er ekstra kul. Og så ses vi i neste video. Takk for nå, og takk for meg.